morgen. Ser sånn babystue, vet du. Ja, det er onsdag. Jeg skal straks, ikke straks. Jeg skal snart på et møte med jobben. Så jeg skal bare spise litt frokost. Og så tenkte jeg at jeg skulle... ja, hva skulle jeg? Jeg skal spise litt frokost, og så skal jeg gå i dusjen, og så skal jeg reise. Så jeg tenkte jeg skulle lage meg en eggomelett til frokost i dag. Være skikkelig fancy. Så vi får se hva vi finner i kjøleskapet. Jeg vet vi har noen vårløk igjen fra i går, når vi lagde tomatsuppa. Og det er jo ganske godt. Lukk opp den, for den var ferdig. Og det er jo ganske godt å ha i omelett, så da tenkte jeg, ja, da tar vi det. Da har jeg vispet sammen to egg og litt grann fløte, som jeg har i stekepanna mi her. Så etterpå skal jeg da ta opp i litt grann vårløk og litt rester av stekte poteter. Så blir det her sikkert veldig bra, tenker jeg. Trikset jeg har innsett at det er veldig riktig, er å ha plata på svak varme når du skal lage eggomelett. For da brenner den seg ikke. Og så bare driver jeg og liksom rører litt sånn innimellom, for da tar liksom det stivne egget og slipper inn. Da tar det stivne egget og slipper inn liksom det løse egget på toppen. Nå begynner det å ligne på noe. Altså det her kommer til å være, det kommer til å være nok igjen til frokost i morgen eller lunsj for kjæresten i morgen eller noe sånt, tror jeg. Så vi får se. Ligner kanskje ikke sånn kjempemye på en omelett, men jeg ble ganske fornøyd med resultatet i hvert fall. Så får vi se hvor god han er da, for det har vi jo ikke smakt på. Skal vi se, skal vi se. Veldig godt. God morgen! Det kan hende Guro har sagt god morgen nå for alt jeg vet. Men jeg tenkte jeg skulle si det jeg også, siden ikke vi er sammen på morgenen. Jeg sitter nå egentlig og skal få lagd sånn Facebook-side for Lampemagasinet i Moss. Men jeg holder på sulte her, så jeg må ha noe frokost først da. Så jeg tenkte jeg skulle spise mens jeg holder på med det. Og så må jeg få filmet en vektreise-video som jeg skal redigere, som skal ut i morgen. Så litt sånn småting som må gjøres sånn nå på morgenen, og så tenkte jeg at jeg skulle se om jeg kunne fått gjort litt på rommet mitt. Jeg skal innrømme at det står en koffert der inne med litt klær i, som jeg kanskje bør få pakket ut. Det er ikke klær som jeg hadde med meg til Bergen, liksom, men jeg la en hel haug med klær oppi der etter at vi hadde filmet en dokbok ute hos mamma. Og det ligger der! Så, uffa meg. Så nå skal jeg bare få spist. Og så får vi ta oss og sette i gang med dagens gjøremål. Da er Facebook-siden til jobben opp og går! Og jeg har til og med fått lagt ut et par ting, noe som er greit, hvor gjorde jeg yoghurten. Jeg skal nå bare spise dagens første mellommåltid, og det er en av de her. Det er ku, frokostyoghurt, melon og pensjon, pasjonsfrukt. Den er så god! Jeg har fått helt dilla på den. Jeg vil anbefale, for de kommer i de små posene her, men de kommer også i de store. Og det er mye billigere å kjøpe de store posene, for du får mer for mindre, if that makes sense. Men jeg kjøpte de her på Spar på Kraftfoss, og da hadde de ikke den store posen. Men jeg så at de hadde den store posen på Rema rett ved jobben min. Så neste gang så blir det å kjøpe den store posen, for da sparer man litt penger på det. For en liten pose koster, i hvert fall på Rema da, så koster den lille posen 12 kroner. Men, og da får du 125 gram. I den store så fikk du 750 gram eller noe sånt nå for 31 kroner. Så du får jo på en måte, ja, det er mye bedre å kjøpe den store posen da, for å si det sånn. Da er jeg ferdig på møte. Det gikk veldig fint. Vi ble faktisk ferdig før tida. Så jeg har nå bare dratt...
hjem til kjæresten igjen, fordi at når han kommer hjem fra jobb, så skal vi på middag til foreldrene hans. Så jeg tenkte jeg skulle gjøre noe sånn YouTube-greier på PC-en, eller så har jeg tømt oppvaskmaskinen og satt bort oppvasken fra i går. Så jeg har vært litt produktiv da. Og det er bra. Så da tar jeg litt YouTube-tide. Klokka er straks 4, og jeg må få begynt å filme den videoen her. Nå har det blitt litt sånn mørkt ute, for jeg har lyst til å sitte i sofaen, men hvis det er for lyst ute da, så får vi sånn gjenskinn på grunn av de store vinduene. Så jeg måtte vente til det ble litt sånn skumring. Men nå regner det ute også, så det har blitt relativt greit lys ute. Så da kan jeg begynne å filme. Jeg har tatt fram boka mi fra kurset, for nå skal jeg på en måte gå litt mer detaljert gjennom. Jeg tenkte jeg skulle ta for meg temaene til alle kursdagene, og den type tingen, og bare lage en video om startkurset generelt, for de som ikke har fulgt med i bloggen og sånne ting. Og så må jeg prøve å få redigert den før Guro kommer innom i kveld, men hun skulle på middag til foreldre til det i dag, så hun kommer ikke før om et par timer. Men det kan jo være greit å være klar. Og så lurer jeg på om jeg skal filme en first impression av den maska her i dag. Bare sånn at, for det, sånn at vi har en video på fredag. Hvilken dag er det i dag? Jeg klarer ikke å følge med. Jeg skal på jobb i morgen. Egentlig så er det fri hele uka, men jeg fikk dem ringte, og de trengte meg på jobb. Jeg bare, joho! Så da skal jeg jobbe noen timer i morgen. I morgen så får vi også en, Iselin får vi på besøk i morgen. Iselin kommer på besøk for å filme en video som jeg har ikke noe lyst til å si hva slags video det er, men jeg kan si så mye at jeg gleder meg ikke. Ikke for at Iselin kommer, for det er bare koselig, men videoen vi skal filme gleder jeg meg ikke akkurat til. Det er utrolig hva jeg gjør da, vet du. Men nei da, det blir morsomt det. Så da får jeg bare kle på meg også for å filme denne videoen her da. Da er jeg ferdig med å filme videoen, men se hvor mye jeg fikk filmet. Nei! Pia, du må slutte å bable så fælt. Noe av det er en telefonsamtale med mamma, der så jeg får trøste meg med det. Men selvfølgelig så får jeg jo kuttet ned masse. Men det var tross alt 10 kursdager jeg skulle gjennom, så det ble jo en del. På tide å lage seg noe middag. Jeg skal lage meg faktisk noe scampi taco i dag. Ikke helt sånn som jeg fikk på Herlige Land i Kristiansand, dessverre. Men noe av det, men jeg tenkte at jeg kunne dele med dere hva jeg skulle lage meg til middag. Først og fremst så trenger man i dag selvfølgelig scampi. Så skal jeg ha noe hvitløk, og da skal jeg ta og bruke den smarte hvitløkskutteren som vi har testet ut i en sånn kitchen gadget, kitchen ding, kjøkken dings video. Jeg har bare gjort i stand stekpanna med litt smør i. Dette er det eneste jeg må på en måte steke til den oppskriften her. Takolumpa tenkte jeg at jeg skulle ta i mikroen. Så jeg gir ikke å skrive på stekommen eller noe sånt nå. Og så skal jeg da kutte opp litt grønnsaker som jeg skal ha til. Jeg har peppret dem litt, og nå skal jeg ha på litt chilikrydder. For jeg har litt lyst på litt sterk mat i dag, faktisk. Så bare tar man oppi så mye man vil, og så rører jeg det rundt. Dere ser vel kanskje ingenting på grunn av osen, men... Og osen, dampen, mener jeg. Herregud. Sånn, så skal jeg bare la de steke litt til nå, før jeg har oppi hvitløken. Grønnsaken jeg skal ha oppi er litt sånn baby leaf mix. Cherrytomater, rød paprika og avokado. Sett det sammen. Da legger jeg salat i bånd. Jeg vet at noen har fast rekkefølge på sånne ting som det her, så selvfølgelig så legger man jo akkurat, man gjør jo dette akkurat sånn som man vil. Og så cherrytomater. Og så har jeg bare tatt en halv avokado som jeg har delt opp, så jeg kan bare liksom på en måte presse den ut sånn.
Pluss at det gjør jo ikke noe om han blir litt skorsa, fordi at han er jo til en taco uansett. Sånn, og så skal jeg legge skampin som er ferdig stekt på toppen her. Jeg kommer til å ha rester, men da har jeg lunsj til i morgen, så det gjør ikke noe. Og så tar jeg litt rømme på, og da bruker jeg den her, som er drømmelett. Som er da en litt sånn sunnere variant av rømme som har kommet. Så jeg bare legger da en dert eller to på toppen her. Skal vi se. Eller på siden da, stillvis. Det gjør ikke noe det, for jeg skal rulle den sammen, så... Sånn, så er jeg klar til å spise middag. Det her så godt ut. Åh, jom, jom, jom. Jeg sitter fortsatt og redigerer videoen fra i går. Ikke fra i går. Jeg vet ikke hvorfor jeg sa det. Fra i stad. Som er en vektreise, Pias vektreisevideo. Den her kommer til å bli lang. Jeg er nå på 17 minutter, og jeg er fortsatt ikke ferdig. Så dere får bare beklage at han ble lang, men det er jo mye å gå gjennom. Men jeg ville bare si natta, for nå må jeg sende vloggklippa til Guro, sånn at hun kan redigere vloggen. Og så ses vi i morgen, så natta. Tid for kveldsmat. Kjæresten har lagd pasta carbonara, og jeg digger det når han lager det. Så jeg er en veldig fornøyd jente i dag, så nå skal vi kose oss med litt kveldsmat. Da sier jeg natta, folkens. Skal tidlig opp og jobbe i morgen, så da er det bare om å gjøre å få seg litt søvn. Så nå skal jeg redigere vlogg. Jeg har fått de klippa som Pia har filmet, så nå skal vi bare sette det sammen. Sette det sammen. Men tusen takk for at dere så på i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag, og så ses vi i morgen. Natta!